Gode president. I Rogaland har en gjort seg gode erfaringer med at brannvesenet sammen med andre etater hjelper beboerne som er sterkt hjelpetrengende, men som av ulike grunner ikke får hjelp. I en serie i Stavanger Aftenblad ser en store mangler i hjelp til personer med alvorlig psykisk sykdom og store rusproblemer. Hvordan tenker statsråden at de ulike hjelpeetatene kan samarbeide bedre i det daglige for å hjelpe denne gruppa? President, jeg har lest serien i Stavanger Aftenblad med stor interesse. Det er min egen lokalavis, så den leser jeg godt. Og jeg synes at det er veldig spennende, og det som kommer fram der knyttet til brannvesenet sin betydning og innsats og møte med den enkelte. Det er sånn at vi ser også i den serien dessverre at tjenesten samlet sett har kommet kort når det er enkelte brukere. En gang for lenge siden, når jeg ble helsepolitiker i en kommune, så hørte jeg ganske ofte fra administrasjonen i kommunen at vi hadde enkelte innbyggere som var håpløse, som det ikke var mulig å hjelpe. Min erfaring nå tilsier at det er ikke det enkelte menneske som er håpløst, men av og til er tjenestene våre håpløse. Jeg er organisert på en sånn måte at vi ikke er i stand til å hjelpe de som har de aller største behovene. Der ser vi jo at det som blant annet en har fått til gjennom såkalte FACT-team, ACT-team, der helsetjenesten fra spesialisthelsetjenesten sammen med kommunen jobber i team rundt den enkelte. Og dette er nettopp i den brukergruppen som har ofte sammensatte store psykiske helseproblemer og rusproblemer, gir veldig gode resultater. En klarer å bo, en klarer å få aktivitet, en klarer å inngå i utdanning og arbeid. Og det forteller meg nettopp det at mange av disse har opplevd å møte håpløse tjenester som er blitt endret og gjengitt håp. Jeg kommer derfor på tirsdag i neste uke til å besøke Stavanger, være med brannvesenet, se på deres arbeid, men også se på det andre arbeidet som Stavanger kommune sammen med Helse Stavanger gjør på dette området, for å se om det er nye ting som vi kan lære av det, og bidra med og i videreutviklingen av tjenesten til de iblant oss som har de største behovene, og som også representerer den største sosiale ulikheten i det norske samfunnet. Dette er mennesker som har en forventet levealder, som er 20 år kortere enn befolkningen ellers, og dessverre så er en vesentlig forklaring på det at de ikke får grunnleggende hjelp for sine helseutfordringer. Egentlig oppfordring. President, jeg deler statsråden sin virkelighetsforståing, og det er nettopp de for å stille spørsmål om hva en vil gjøre med det. For jeg også har lest i Stavanger Aftenblad at statsråden sier at kritikerne har rett i at denne gruppen får et alt for dårlig tilbud i dag, sånn som statsråden også svarte. Etter 4 år som ansvarlig statsråd for disse sterkt hjelpetrengende, så stritter du litt imot å ta ansvar, føler jeg. Ingen av de regionale helseforetakene har greid å nå regjeringen sitt mål om at psykisk helsevern skal prioriteres mer enn sykehusbehandling. I august så konkluderte helsedirektoratet at det ikke er grunnlag for å konkludere at psykisk helsevern er prioritert høyere enn somatisk virksomhet i Helse Vest. Hvem mener statsråden har ansvaret for at regjeringen når sine egne mål? President, det er jeg som har ansvar for at vi når målene. Men jeg har også den klare oppfatningen at utfordringene på dette området er så store at det er heller ikke mulig å rette opp de utfordringene i løpet av 4 år. Det er jeg også derfor jeg er så glad for å få muligheten til å fortsette å jobbe med dette området. Prioriteringen av området er veldig tydelig i oppdragen. Jeg er heller ikke fornøyd med helseregionen sin oppfølging av det. Og det tror jeg ikke det er noen i ledelsen i noen av helseregionene i Norge som ikke er klar over å jobbe med å få rett opp. Så er det også skjedd forbedringer. Jeg nevnte muligheten som ligger i ACT- og FACT-team-organisering, som gir en 70% reduksjon i tvangsbruk, blant annet. I 2016 fikk 75 sånne tiltak støtte til sitt arbeid. Og i 2017 har 18 nye team blitt etablert og deltar nå på opplæringsløpet for nye teamansatte. Så her er det behov for å fortsette å styrke dette arbeidet. Hegge.
Takk, president. Regjeringen la fram et veldig svagt sykehusbudsjett for 2018. Sykepleierforbundet, de sa da at sykehusen har blitt systematisk underfinansiert i en rekke år, og dagens budsjett retter ikke opp i dette. Kan statsråden garantere at Helse Vest og Helse Førde, som jeg tilhører, vil få reelt øke i rammene i 2018, og at helseforetaket faktisk prioriterer psykisk helsevern? Statsråd Høie. President, i statsbudsjettet for 2018 så er det lagt opp til rette for en aktivitetsvekst utover det som den demografiske utviklingen tilsier. Og det betyr økte rammer. Så det ligger i det forslaget som regjeringen har fremmet for Stortinget. Så er det sånn at det er historisk sett et godt sykehusbudsjett. Det er sånn at det er faktisk på nivå med det aller beste den regjeringen som Senterpartiet satt i fikk vedtatt. Og det betyr at det å styrke sykehusens økonomi har vært en prioritert oppgave for denne regjeringen. Og det viser også budsjettet for 2018.